Sånn, da er vi klare til å kjøre. Jeg håper Så alle bra. deltakerne hører oss også. Dere kan skrive i chatten. Og her kan dere velge om dere vil skrive bare til oss, da er det panelists, eller om dere vil skrive til alle som deltar, da skriver dere panelists and attendees. Dette var jo bare engelsk. Ser og hører bra, sier Lilian. Unni Tangen sier fin lyd på begge to. Å, så bra. Nå minner du meg på at jeg skal sette mikrofonen litt nærmere, for da er det enda bedre lyd. Ok, Lotte, skal vi kjøre da, eller? Vi gjør det. Yes. Da muter jeg meg selv, så skal du få lov til å prate litt. Ok. Hei alle sammen, og velkommen til dette Nytt fra Forbundet-webinaret. Det andre gangen vi arrangerer det. Vi har fått kjempespennende utvikling denne uka ved at, altså, unnskyld, det er sikkert ikke så spennende for dere, men teknikken på webinarlinja har jo helt krasjet. Vi har pleid å holde webinaret på webinarlinja, og så har de hatt en oppdatering som gjør at plutselig ingenting der funker som det pleier. Og dermed måtte vi på kort varsel flytte det vanlige webinaret over hit på Zoom. Men det er jo flere av dere tillitsvalgte som har foreslått at vi skal bruke Zoom. Sånn at kanskje dette er bedre. Det finner vi i så fall ut i løpet av dagen i dag, for det er webinartorsdag. Det skal være fire forskjellige webinarer for tillitsvalgte i løpet av dagen. Og denne første er litt sånn nytt og nyttig fra forbundskontoret og hva skjer sentralt. Etterpå så skal vi få høre mer om hjerte- og karrkampanjen. Først med forskeren Anne-Grete Sem som snakket kort forrige gang. Hun skal fortelle mer og ta imot spørsmål om hjerte-, karrhelse og revmatisk sykdom. Og så skal Christian og Merete, som jobber med den kampanjen i NRF, fortelle mer om hva vi kan gjøre med denne forskningen, og hvordan vi ønsker å løfte det tema. Og så på slutten av dagen, klokken tre, så skal jeg ha et webinar om likepersonsrapportering i loggen. Så dette er første gang jeg holder webinar i dette i Zoom-formatet, så jeg håper det funker. Bare bruk chatten hvis det er et eller annet som skjærer seg teknisk, og så begynner jeg på programmet. Ny teknisk løsning, ja. Planen er jo at vi skal ha disse webinarene fast den første torsdagen i måneden, fra klokken 10 til klokken 10.45, at dere skal kunne vite at da er det nytt og nyttig fra forbundet. Da kan dere logge på og få litt verktøy, litt inspirasjon, noe helsefaglig innhold. Vi prøver å invitere inn leger og forskere som har noe spennende å fortelle innenfor revmatisk sykdom, muskel- og skjelettplager. Så liksom intervjuer vi dem og lager en kortfilm som vi kan vise til dere, så det blir liksom sånne, mer sånne små vitaminpiller enn lange forskningsforedrag. Og så plukker vi opp ting som skjer i lokallagene, prøver å tenke hva er det dere ute i lokalforeningene trenger å vite nå for å gjøre det dere skal. Hva slags verktøy kan vi bidra med og hjelpe dere med akkurat nå, så det blir lettere å gjøre jobben ute lokalt. Så det, hva skjer i lokallagene? Verktøy for tillitsvalgte, ja, det er faste punkter. Og det siste punktet kommer alltid til å være litt inspirasjon. Og da plukker vi opp litt sånn gladsaker og smarte ting som skjer ute lokalt. Et eller annet sted i landet har noen fått inn noe bra, det ønsker vi å dele. Og der trenger vi så klart innspill også. Så når dere hører om noen lokalforening eller en tillitsvalg som får til noe spennende og bra som dere tenker dette hadde vært interessant for flere å høre om, da skal dere kontakte oss sentralt og fortelle om det. Det er meg og Gry Jorunn Holmen spesielt da, som vil være interessert i det, og Lotte så klart. Og vi sammen lager noe opplegg rundt det, så vi kan dele det med alle. Da skal jeg hoppe rett inn i spennende nyheter. Nå skulle jeg hatt en sånn her nyhetsjingle, men det har jeg ikke da. Nytt og nyttig fra NRF sentralt. Ja, Raumasol, dere. Det går som bare det. Innsamlingen har fått inn 1,4 millioner kroner. Og det betyr mest sannsynlig at det går an å beholde Raumasol. Jeg tør ikke love noen ting, og det er ingenting som er liksom formelt helt ferdig, sier forbundsstyret. Dette diskuterte forbundsstyret i går, vet jeg. Men det er... Det jobbes med en ny avtale for å beholde driften, og den innsamlingen hvor det har kommet inn 1,4 millioner kroner gjør at det mest sannsynlig blir mulig for Norsk Revmatikerforbund å beholde Raumasol. Sånn at forhåpentligvis så mister vi ikke stedet og muligheten til å dra dit. Det
kommer såklart mer oppdateringer om det så snart noe formelt. Så litt nytt om bemanning på forbundskontoret. Der har det vært en del endringer som dere vet. Blant annet ja, Bente Slotten, generalsekretær, Roger Håkon Skår, assisterende generalsekretær, har sluttet, og de har sin siste arbeidsdag neste uke vel, rundt 13. og 14. februar. Og nå er det to oppsigelser til, Ida Løchting som prosjektkoordinator og forskningsansvarlig, og Christian Pollock Fjellstad, som er interessepolitisk rådgiver, har sagt opp stillingene sine, og jobber bare en kort stund til. Dermed så begynner vi nå å bli ganske redusert på forbundskontoret. Og det er litt viktig at dere vet, som tillitsvalgte, det er mange som har sluttet, og noen ble sagt opp i fjor, så alt i alt så er vi nede på 50% av det vi var for et år siden i kapasitet på forbundskontoret. Så vi må jo prøve å gjøre så godt som mulig med den kapasiteten vi har, rett og slett. Men det er nok lurt at dere vet det. Mange folk har sagt opp eller blitt sagt opp, og det er, ja, det er veldig redusert kapasitet. Så det kommer dere nok til å merke i månedene fremover. Det kommer vi til å merke garantert i månedene fremover. Vi sitter jo fortsatt på hjemmekontor, så det er ikke akkurat sånn at vi ser folk. Det er her det skjer, på nett det skjer. Det var Emma Sol og bemanning, og så skal jeg snakke litt grann om aktiviteter i år. Spesielt burgaktiviteter. Nå er det sånn, ja, for å runde av bemanning, fra og med neste uke, 13. februar, så går da Bente Slotten av, og det er Lina Bjelland Myrvold, hun som har jobbet med burg. Hun er blitt konstituert generalsekretær og kommer til å ta over, altså holde i generalsekretæransvaret frem til ny generalsekretær blir ansatt mest sannsynlig i sommer. Det har jo vært utlyst den stillingen, og det har kommet inn 30 søknader eller noe sånt, som forbundsstyret da jobber med å gå gjennom og prøver å finne riktig kandidat. Og det pleier å ta litt tid å få ansatt en ny leder. Så i mellomtiden så er det Lina Bjelland Myrvold som kommer til å være konstituert generalsekretær. Her ser jeg Karen Høydal oppfordrer alle til å være med i dugnaden. Ja, det er fortsatt mulig å være med i dugnaden og redde Rema Sol, rett og slett. Og dette er det som kommer til å gjøre forskjellen på om man klarer å få Rema Sol opp og stå igjen eller ikke. Så anbefaler alle å fortsette med det. Den avtalen er ikke ferdig spikret ennå, men den jobbes med å få den på plass, Sissel. Så det er sikkert en nyhet som kommer snart fra forbundsstyret. Spennende. Du kan støtte vi kontonummer og VIPs på NRFs nettsider. Ja. Så skulle jeg si litt om Burgs aktiviteter i år. Forrige webinar så fortalte vi at det er landsmøte til høsten, oktober, og det håper vi jo så klart kan være fysisk, men enn så lenge er det litt vanskelig å vite sikkert. Og så har vi mange spennende burgaktiviteter som er fastsatt. Dette kommer til å bli lagt ut på nettsiden, men dere kommer til å merke at det er en digital bursdagsfest. Det har vi fått koronaprosjektmidler til fra DAM. Burg ble 40 år i fjor, og egentlig skulle det være en stor feiring på grunn av for bursdagsfesten. Men det må jo nå gjøres digitalt, og da blir det en kampanje, en digital bursdagsfeiring i mars, med fokus på hvordan unge revmatikere har det nå i koronatiden. Så følg med på den, og del gjerne videre det som kommer opp der. I forbindelse med det så starter også Burg opp med TikTok i mars, og har masse spennende unge TikTokere som kommer til å dele innhold der. Det blir gøy. I april så er det ungdomsweekenden. Det er jo tre arrangementer i året som er faste burgarrangementer. Ungdomsweekend blir 9.-11. april i Bodø, forhåpentligvis mulig å gjennomføre fysisk. Med ributur, tema er familieplanlegning, og det er fagpersoner for nasjonal kompetansetjeneste for svangerskap og revmatiske sykdommer. Det blir tenåringsweekend 21.-23. mai i Trøndelag. Det heter 63 grader burg. Det høres veldig spennende og sprekt ut. De skal samles på Adventureparken i Trøndelag. Det er for medlemmer mellom 13 og 18 år. Og så blir det familiesamling på Gurevika igjen, som det har vært mange ganger tidligere, fra 21. juni til 27. juni, hvor familiene får bo i hytter, og det er masse felles arrangement.
Burk skal også ha landskonferanse 5-7. November. Så det de håper på dalende koronatall, det merker man jo, og tror at det skal være mulig å gjennomføre fysiske samlinger. Det håper vi virkelig. Og i forbindelse med det, nå skal vi snakke om det som kanskje kommer til å gjøre det mulig å ha fysiske samlinger i år, nemlig vaksiner. Vi har jo hatt både webinar og noen podcaster rundt dette her med vaksiner, men nå det skjer ting hele tiden, så klart. På vaksinefronten, og alle vi reumatikere lurer jo på hva gjelder for reumatikere når det gjelder disse koronavaksinene. Er det trygt? Hvilke vaksiner kan jeg ta? Og før jul så var jo status fra legene, sa de at disse mRNA-vaksinene kan dere ta, men de andre vaksinene vet vi ikke om dere kan ta. Nå har vi fått den nyeste, beste oppdateringen fra overlege og reumatolog Anna Birgitta Aga, som har spilt inn en liten film som vi skal spille av her nå. Jeg tror, Lotte, du har tilgang til å sette på filmen, og da, hvis dere bare hører på denne, den cirka et kvarter lang, da lærer dere alt dere trenger å vite om vaksiner for korona i forbindelse med reumatisk sykdom. Så følg med og ta litt notater, for dette her kommer dere til å få spørsmål om. Alle medlemmene, alle reumatikere lurer på dette her. Så kaffekoppen, notatblokka, hør på reumatologen Dr. Aga som forteller om hva som gjelder med vaksiner, så kommer jeg tilbake etterpå og skal snakke vel litt mer om rapportering og sånne spennende ting. Velkommen, og takk for at jeg i dag får lov til å si litt om covid-19-vaksiner og reumatisk sykdom. Jeg heter Anna Birgitte Aga og er reumatolog. Og jeg jobber som overlege og forsker ved reumatologisk avdeling Oslo Universitetssykehus på Rikshospitalet, og har også en bistilling på Diakonhjemmet sykehus. Og der har jeg også jobbet lenge tidligere. Det jeg tenkte å ta dere gjennom i dag, det er først å si litt generelt om vaksiner mot covid-19, eller mot korona. Litt om hvordan koronavaksinene virker. Hvem er prioritert til å få vaksine? Og er det trygt med koronavaksine ved reumatisk sykdom? Og er koronavaksine effektivt når man har reumatisk sykdom? Så vil jeg også kort si litt om andre vaksiner som det er fornuftig å tenke på ved reumatisk sykdom, og så til slutt en liten oppsummering. Ja. Koronavaksiner. Per i dag så er det i Norge 3 godkjente vaksiner mot covid-19, og trolig så vil det komme flere. Og det som er litt viktig å vite, det er at alle vaksinene de inneholder ikke levende virus. Og dermed så kan vaksinene ikke gi koronasykdom. Og vaksinene, hensikten det er jo at de virker forebyggende, de forebygger koronasykdom. Men vaksinene kan ikke kurere sykdom som man allerede har fått. Tenkte jeg si litt kort om de 3 vaksinene som foreløpig tilgjengelige i Norge. Det Pfizer sin vaksine, som en mRNA-vaksine. Jeg skal forklare det litt bedre etterpå. Det en ikke levende vaksine som beskytter mot covid-19-sykdom. Og med den vaksinen så skal man ha 2 doser. Og da skal det være 21 dager mellom hver dose. Og da oppnås det faktisk på gruppenivå 95% beskyttelse fra 7 dager etter siste dose. Og det innmari bra altså. Og man vet ikke om vaksinen vil hindre at man smitter andre, men trolig så gjør det det. Så det den andre vaksinen, Moderna-vaksinen, som også en mRNA-vaksine og ikke levende og beskytter mot covid-19. Da det også 2 doser, men da det 28 dager mellom hver dose. Og den gir 4,1% beskyttelse i studier etter 14 dager etter den siste dosen. Og så det den tredje vaksinen som kom her nå fredag for mindre enn en uke siden.
Da ble den godkjent i EU, AstraZeneca-vaksinen. Og den er laget på en litt annen måte. Den er laget av et svekket versjon av forkjølelsesvirus, eller adenovirus. Og den leverer ikke mRNA, men DNA til koronaviruspiggen, de røde piggene på virusene, slik at kroppen da kan lage antistoffer mot de piggene. Men det er litt viktig å vite at AstraZeneca-vaksinen, den er heller ikke levende, og den kan heller ikke gi forverrelse av sykdom. Og den er også trygg for de med mer dramatisk sykdom og de som bruker immundempende medisin. Det er også to doser AstraZeneca-vaksinen, og da er det først en, og så er det vaksine nummer to. Da skal det i hvert fall gå 4 uker, men det kan gå opp til 12 uker. Helt hvordan dette blir i Norge, det vet jeg ikke enda, siden første vaksinen ikke har kommet enda når jeg prater, men det er jo like om hjørnet, og da blir det bestemt. Og den AstraZeneca-vaksinen, den gir 70% beskyttelse. Det høres jo litt dårligere ut enn de andre, men dette her er liksom opp mot hva man noen gang tidligere har klart på andre vaksiner. Så egentlig så er det god beskyttelse av også denne vaksinen. Og så i og med at det er et DNA, ikke mRNA, så tåler den litt mer. Den er litt mer robust, sånn at det ikke er så strevsomt å frakte den og få den fordelt rundt omkring i landet som de andre vaksinene er. Så, hvordan virker vaksinene? Det er jo slik at vaksiner, de lærer kroppen å kjenne igjen, og slik at man kan beskytte seg mot viruset. Og innholdet inni selve vaksinen, det forsvinner raskt ut av kroppen. Men kroppen husker hvordan den kan forsvare seg mot viruset. Så jeg tar litt mer detaljer om hvordan vaksinen virker. Og som jeg nevnte i stad, det er at de første vaksinene inneholder oppskriften, eller budbringer-RNA, som da også kaller messenger-RNA på engelsk, og dermed blir det forkortet mRNA. Den inneholder da oppskriften til de typiske piggene på koronaviruset. Og kroppen lager da ufarlige kopier av disse piggene som immunforsvaret vårt kan trene seg på. Og slik lærer kroppen å kjenne igjen og forsvare seg mot ekte koronavirus hvis man senere skulle bli smittet. Og så er det jo det at denne budbringer-RNA fra vaksinen, det blir raskt brutt ned i kroppen og forsvinner uten at det påvirker vårt arvestoff. Så. Hvis man da ser for seg at man da får jo vaksinen inn i muskelen i armen gjerne. Og her ser man som den ene type vaksinen, og det som er inni der, det er, man har faktisk begynt med sånn nanoteknologi, man da har små nanopartikler som det er en sånn fettkapsel rundt, og inni ligger mRNA, eller da kodenøkkelen til hvordan man da lager disse røde koronapiggene, som så blir fraktet ut på utsiden av cellen. Da ser man til selv som en koronapigg, og hvis man sammenligner, så ligner de riktig så mye på de røde piggene som er på koronaviruset. Og dette kjenner immunforsvaret vårt igjen som fremmed, og begynner å lage antistoffer. Så hvis vi da senere blir smittet, så er immunsystemet forberedt og har allerede klart antistoffer til å stoppe koronaviruset. Og dette her er faktisk første gang man har laget vaksine på denne måten, men det er ikke noen ny teknologi, det har vært kjent lenge, og brukes blant annet til kreftbehandling. Så hører du med å være ærlig og si litt om bivirkninger også. Vaksinene de er testet i store studier på mange tusen mennesker, og man vet at vanlige bivirkninger de er litt vondt på stikkstedet. Man kan være litt sånn trøtt og ha litt hodepinne og litt sånn verking i kroppen etterpå, kanskje litt frysninger, kanskje litt feber. Men disse bivirkningene de er jo ubehagelige, men går over etter få dager. Skulle man få uvanlige bivirkninger, ja, da skal du kontakte lege eller annet helsepersonell.
Og så, hvem er det som er prioritert til å få vaksine tidlig? Og da vet vi nå at høy alder, det er den dominerende risikofaktoren for alvorlig sykdom og død på grunn av covid-19. Og da er det jo derfor at beboere i sykehjem er prioritert først i prioriteringsgruppe 1. Nummer 2 er de som er over 65 år, de kommer i gruppe 2, 3 og 4. Og dere med inflammatorisk reumatisk sykdom som også da er under 65 år, og som får sykdomsmodifiserende behandling, altså sånn som for eksempel metotrexat eller TNF-MR, kommer i prioriteringsgruppe 5-7. Og bakgrunnen for at de med reumatisk sykdom og som er yngre ikke kommer tidligere, er fordi at man har, av alt det man vet så langt, og det er gjort ganske, man har samlet ganske mye data etter hvert, det er at de som har en reumatisk sykdom har ikke noe økt sjanse til å få koronasykdom, og faktisk heldigvis får de ikke mer alvorlig sykdom enn de andre. Så det er heldigvis en god ting oppi dette. Så, er koronavaksine trygt ved reumatisk sykdom? Og da hører det med å vite det at koronavaksinene som er godkjent, de inneholder ikke levende virus og gir derfor ikke infeksjon. Og det forventes ikke at vaksinen vil gi noe økt risiko for verring av den reumatiske sykdommen, og risiko for alvorlig bivirkning er lav. Så derfor koronavaksinene er trygge å motta for mennesker med reumatisk sykdom, og de er trygge for de som bruker DMARD, altså som bruker sykdomsmodifiserende eller immundempende behandling. Så hovedregelen, det er litt viktig liksom, å vite hva som er overordnet, og det er at både i Norge og internasjonalt så anbefales det at alle med inflammatorisk reumatisk sykdom tar koronavaksine så snart de får tilbud om det, og at den reumatiske behandlingen ikke endres som følge av dette. Og så er det litt sånn reumatologens oppgave å vurdere om kanskje i noen enkelttilfeller at man venter med neste behandlingsdose. Det er særlig hvis det er immundempende medisin som gis intravenøst, og særlig rituximab. Man skal vente litt med neste rituximab for å gi tid til å utvikle vaksinerespons. Men det er en avveiningssak med tanke på grunnsykdom, og det er også behov for å fortsette eller ha kontinuitet i behandlingen. Så er det neste spørsmål. Er koronavaksinen effektiv hos de som bruker medisin mot traumatisk sykdom? Og da er hovedbudskapet at man forventer at vaksinen hos de som bruker sykdomsmodifiserende medisiner ved reumatisk sykdom, det forventes å være like god som befolkningen ellers. Og så nevnte jeg så vidt rituximab i stad, og siden den medisinen kan føre til litt redusert vaksinerespons, og da vil jo det optimale tidspunktet for vaksine være når det nærmer seg ny infusjon med rituximab. Men dersom man får tilbud om koronavaksine før det har gått 6 måneder, kan det være at det er litt lavt, at det beskyttende antistoffet, det blir lavt eller ikke påvisbart, men likevel, vaksinen kan utvikle en T-cellerespons, og derfor at man likevel også har noe nytte av vaksinen. Så det som er hovedpoenget da, det er at vaksinasjon skal derfor tilbys pasienter som bruker rituximab når det er deres tur, ifølge prioriteringslista. Kan jo si litt kort om gravide og ammende også, selv om at de er jo fort litt yngre folk, og dermed kommer lenger ned på lista. Men det er lite erfaring med koronavaksine til gravide, og derfor, siden man har lite erfaring, så anbefales det foreløpig å ikke ta vaksine. Men da hører det samtidig med å si at tilgjengelige data tyder likevel på at vaksinasjon ikke er skadelig
for det gravide eller fosteret. Og det er også trygt å ta koronavaksine samtidig som en ammer, og det er ikke behov for pause i ammingen. Og når er det din tur til å få vaksine? Da vil du bli kontaktet av fastlege eller kommunen for vaksinasjon når det er din tur. Og det er så lurt å følge med på kommunens nettside for detaljer. Folkehelsa har nå nylig laget en sånn oversikt når de forventer at de ulike kan bli vaksinert. Og sånn som ikke sant, i sykehjem, den svarte streken, det er når alle har fått tilbud om første vaksine. Så på sykehjem så skal egentlig alle ha fått tilbud om første vaksine. Og så er det etter hvert, blir det yngre og yngre, de som får tilbud. Og de som da har en underliggende sykdom, altså da sånn som reumatisk sykdom, er planen til folkehelsa foreløpig at de skal få tilbud om vaksine i sånn mars-april. Så tenkte jeg, når jeg først har anledning til å nevne en ny studie som er planlagt, og som faktisk ble tenkt oppstart denne uka, har fått navnet NORVAC. Og det handler om effekten av covid-19-vaksine hos de som har reumatisk sykdom og får immundempende behandling. Og da skal man altså da undersøke styrke og varighet på den immunologiske responsen på vaksinen. Og det er som sagt de som bruker immundempende medisin, biologisk eller syntetisk, sånn som metotrexat, innen rauma og gastro. Og man skal da sammenligne da effekten av vaksinene hos de som har reumatisk sykdom eller gastrosykdom, og mot friske helsepersonell. Og det er, i hvert fall fra Diakonhjemmet, skal det inkluderes riktig mange pasienter. Det kan være aktuelt andre steder i landet også. Og da skal det tas blodprøver før man får vaksine, og så tas det blodprøver noen ganger etter at vaksinen har tatt. Og da får man også selv tilbakemelding på om man har god respons på vaksinen. Så har man anledning til å være med på det, så tenker jeg det egentlig bare er en fordel for en selv. Og også en fin ting å gi viktig ny kunnskap om dette. Til slutt vil jeg også bare nevne et par andre vaksiner som det er fornuftig å være orientert om når man har reumatisk sykdom. Først er influensavaksine. Anbefales alle med inflammatorisk reumatisk sykdom hvert år. Og for øvrig også til alle i befolkningen over 65 år. Det andre er pneumokokkvaksine, som er vaksine mot alvorlig lungebetennelse. Den anbefales alle med inflammatorisk reumatisk sykdom som hvert femte til hvert tiende år, hvert fall tiende år. Og anbefales også til alle i befolkningen for øvrig over 65 år, hvert tiende år. Så en liten oppsummering til slutt. Koronavaksine, det er trygt ved reumatisk sykdom. Alle koronavaksinene så langt, de er ikke levende, og vaksinene gir ikke sykdom. Og det anbefales å ta imot koronavaksine når du får tilbud om det. Samtidig er man tydelig med å anbefale at dere fortsetter med nødvendig immundempende medisin for reumatisk sykdom. Og hvis du vil vite mer, da vil jeg egentlig anbefale nettsidene til Folkehelseinstituttet. De oppdateres rett og slett daglig med ny og helt fersk informasjon. Og det andre stedet som det kan være ok å følge med på, det er helsenorge.no. Så da vil jeg egentlig bare si takk for meg, og takk for at dere ville høre på. Se der! Kan dere høre meg nå? Jeg tror jeg har skrudd på mikrofonen. Så dette var overlege og reumatolog Anna Birgitta Aga fra Diakonhjemmet, som også forsker på reumatisk sykdom, og hun har fortalt om
Den nyeste, best oppdaterte kunnskapen om covid-19-vaksinene og revmatisk sykdom. Og det viktigste dere skal ta med dere derfra, også så dere kan svare på spørsmål både fra medlemmer og pårørende og alle dere måtte snakke med som bekymret om dette, de fleste bekymret om dette nå, det at det tre koronavaksiner som godkjent for bruk i Norge nå. Pfizer og Moderna bruker mRNA-teknologien, som ikke så ny som mange sier, for den har vært brukt i kreftbehandling i mange år allerede, så den ikke så ny og skummel. Og så det denne AstraZeneca-Oxford-vaksinen, som bruker en annen type teknikk. Bare før jul, altså når vi inviterte forskere til å snakke om dette før jul, så sa de at det ikke var sikkert at den AstraZeneca-vaksinen var trygg for reumatikere, men nå alle data publisert om det, nå liksom hele studien publisert, og den viser at ja, det helt trygt også for reumatikere og folk som går på immundempende behandling. Så alle de tre vaksinene som godkjent i Norge trygge for reumatikere, så legene anbefaler alle reumatikere å takke ja til vaksinen når de får den. Dessuten så startes opp en spennende studie som skal måle immunresponsen hos reumatikere på vaksinen opp mot friske helsepersonell. Hvis dere blir invitert til å delta i NORVAC-forskningsstudien, så kan det faktisk også gi dere nyttig kunnskap. Det blir tatt noen blodprøver som måler immunresponsen din mot koronaviruset på forskjellige stadier etter du har fått vaksinen. Det var helsefaglig påfyll for i dag, og da skal vi gå videre til viktige ting som skjer ute i organisasjonen, og nå det årsmøtetid. Så da, Lotte, kanskje du kan fortelle litt om årsmøter i dette litt rare året. Det skal jeg gjøre, Anna. Skal vi se. Da det lyd på meg, tenker jeg. Skal jeg bare ta en annen view her. Speaker view. Sånn. Kjempebra. Jeg skal dele en presentasjon med dere. Sånn, håper jeg at dere ser presentasjonen min her. Forrige, skal vi se, det noe problem med, ser fint, ja men så fint, bra. Forrige webinartorsdag snakket jeg også om dette her med årsmøter, men det var verdt å ta en repetisjon nå, fordi det har kommet et nytt vedtak fra forbundsstyret. Skal vi se. Vi kan komme på neste. Der var den. Forbundsstyret har nå vedtatt at lokalforeninger og fylkeslag kan utsette sine årsmøter i 2021. Dette jo da naturligvis på grunn av pandemien vi midt oppi. Vi hadde jo kanskje et håp om å få til god opplæring og få til slik at flest mulig klarte å avholde innen de ordinære fristene i februar og mars. Men plutselig så har vi ikke kapasitet til all den opplæringen vi hadde lyst til, og vi innså at det var egentlig ikke noe problem å flytte alt litt utover våren. Da får vi både bedre tid til å drive opplæring, og vi kan jo krysse det vi har av fingre og tær og håpe at det lettes litt på restriksjonene, og at det kanskje kan være mulig å møtes fysisk. Sannsynligheten kanskje liten, men vi får håpe. Så det som gjelder nå at lokalforeningene skal avholde sine årsmøter innen utgangen av april. Og da har vi jo sagt det samme om Burg, selv om det ikke det var med det opprinnelige vedtaket. Så gjelder dette også Burg-gruppene, for de følger jo samme frister som lokalforeningene. Og for fylkeslagene så skal de avholde sine årsmøter innen utgangen av mai. Så hva betyr dette i praksis da? Jo, det betyr jo da at fylkeslag og lokalforeninger skal avholde sine årsmøter innen de nye fristene. Men det jo ikke noe i veien for at man opprettholder slik man alltid har gjort det, at det februar og mars. Men et lokallag må avholde sitt årsmøte før fylkesårsmøte for å velge representanter til fylkesårsmøte. Så, hvis et fylkeslag velger å avholde sitt fylkesårsmøte i mars, eller kanskje i april, så må tilhørende lokalforeninger avholde sine møter før det. Det står ikke noe sånn spesifikt om at det må være 4 uker før, men det det som optimalt en måned før da. Men
Det viktigste at lokalforeningene må ha sine årsmøter før fylkesårsmøtet for å velge representanter. Og det kan jo hende da at vi kan få noen årsmøter i lokalforeningene som kommer litt tett på fylkesårsmøtene i år. Og sånn må det kanskje være i år. Og da håper vi at fylkeslagene litt runde i kantene og har løser dette her med påmeldingsfrister og så videre litt med smidighet. Nå vet vi at en del fylkeslag kommer til å ha digitale årsmøter, og da det jo lagt opp til at de skal ha opplæring også. Så det jo viktig at de representantene som skal på disse årsmøtene klare til å delta på opplæring. Men det handler om god dialog mellom fylkeslaget og lokalforeningene for å få årets årsmøtekabal til å gå opp. Det på en måte det vi kan si. Og så må dere løse dette her internt, og de fleste får det. Dette kommer til å gå veldig bra. Og fylkeslaget må bare bistå sine foreninger med opplæring. Så skal vi gjøre det vi kan. Så finnes det litt sånn ulike måter å løse et årsmøte på. Digitalt. Vi har jo en veileder for digitale årsmøter i verktøykassen. Jeg skal sende dere link til denne verktøykassen i chatten etterpå, hvis ikke Anna kan gjøre det nå når jeg snakker. Det går an å ha telefonmøter. Det finnes flere operatører som har et sånn telefonmøtesystem, så man kan, det ikke veldig dyrt heller, så man kan ringe inn til. Jeg har sett at noen lokalforeninger velger å ha årsmøtet sitt på e-post. Det står ikke, vi har ikke noen sånn regel om at det ikke er mulig, men her handler det om å legge til rette for å løse dette på en best mulig måte. Og så regner jeg med at de foreningene som velger disse ulike løsningene sier fra at det er en forståelse i laget om at det er sånn vi gjør det i år. Sånn at det ikke blir ramaskrik på det. Men i år et unntaksår, så kanskje vi kan ha store og fine årsmøter neste år med å møtes fysisk. Så det også noen som planlegger å ha årsmøte med oppmøte, med det antall personer som tillatt. Nå jeg vet ikke om det 10 personer i hele Norge lenger, men det kan hende det. Det kan jo ekskludere en del, hvis du skal velge å bare ha 10 stykker på årsmøte, men for noen så det eneste muligheten til å få til et årsmøte. Og da, hvis man har god dialog innad i laget, så kanskje man får det til. Men jeg vil ikke si at det en heldig måte å gjøre det på. Og så det ikke noe sånn at noen ting kjemperiktig og noen ting kjempefeil. Men det handler om å finne gode praktiske løsninger og ha god dialog internt i lokallaget. Hvorfor velger vi denne løsningen? Og så blir årsmøtet sånn i år. Og så håper vi på at vi kan ha et medlemsmøte kanskje, hvor vi kan møtes fysisk senere på året. Så det en måte å gjøre det på. Så det jo alltid fylkeslaget som lokallagenes kontrollorgan. Så hvis lokallagene litt usikre, så ta kontakt med fylkeslaget og hør hva fylkeslaget mener om ulike måter å gjennomføre årsmøtene på. Så en liten sånn repetisjon. I lokalforeningene så skal årsmøtet holdes innen utgangen av april, og de skal innkalles med minimum 4 ukers varsel. Det samme gjelder for Burg. For fylkeslag så det da innen utgangen av mai. Ja, det skal innkalles med 8 ukers varsel, så det forskjell fra lokal og Burg og fylkeslag. Og så det da det som skal behandles på årsmøtet. Det ikke mer og ikke mindre enn det som står i paragraf 9 for fylkeslag, paragraf 12 for lokalforeninger og punkt 7 for bruksretningslinjer. Det skal behandles på årsmøtet. Og så gjentar jeg igjen dette her med at lokalforeningene skal sende sine årsmøtepapirer til fylkeslaget. Det skal ikke sendes til NRF sentralt. Det skal oppbevares av fylkeslaget. Og så skal fylkeslaget sende sine årsmøtepapirer til oss i NRF sentralt. Og burgruppene skal sende sine årsmøtepapirer til Burg Norge. Og det vi skal ha, og det dere må sende, det årsmøteprotokoll, årsberetning og revidert regnskap med revisjonsberetning. Vi skal ha alt det. Så det må alle huske på. Og frykt ikke i forhold til protokoll og revisjonsberetning. Det ligger maler for dette her i verktøykassa vår på hjemmesiden. Under
for tillitsvalgte, også verktøykasse, drift av lokalforeninger, tror jeg. Så er det en fane som heter årsmøte i lokallag. Nå har vi også lagt til flere veiledere. Vi har lagt inn et par videoveiledninger, hvordan man blant annet holder hemmelig valg på digitale møter, og hvordan man bruker Teams eller Zoom. Så anbefaler alle å gå inn der og se på det. Så det var en liten rask repetisjon og oppdatering av det som gjelder årsmøter for i år. Så, super! Takk! Tusen takk, Lotte. Her ser jeg det kommer spørsmål om medlemskontingenten. Den er sendt ut, så hvis den ikke har kommet til deg enda, så er den i en postkasse, holdt jeg på å si, i en postbil på vei til deg. Og fristen er 21. februar. Jeg ser, ja, det spørsmålet kan ikke alle lese. Det spørsmålet var, hvordan er det med medlemskontingenten? For det henger jo så klart sammen med årsmøtene. Bare folk som har betalt medlemskontingenten kan stemme på årsmøtene. Medlemskontingenten er sendt ut, og fristen for å betale er, jeg tror det var 21. februar. Kan vi dobbeltsjekke det og komme tilbake til det. Nå begynner vi å gå litt over, eller vi kommer til å gå over tiden for, i forhold til punktene vi skal dekke. 23.2. var fristen for kontingenten, ja. For nå skal jeg bare veldig kjapt vise et verktøy. Den andre fristen som er nå, det er likepersonsrapporteringen, som skal være ferdig 15. februar. Og 15. februar er rett rundt hjørnet, så er det jo sånn at rapporteringen i år vil vi ha inn digitalt. Det har vært så mye mer effektivt med den likepersonsloggen, og de likepersonene som har kommet i gang og bruker den sier den er kjempebra. Jeg kommer til å ha et eget webinar om det senere i dag. Jeg hadde flere før jul. Klokken 3 i dag så kan du få opplæring i bruk av likepersonsloggen. Nå skal jeg bare vise den. Fordi før så har vi jo brukt, vi har brukt, skal vi se, advanced. Vi har brukt masse papir og sendt inn Word. Dere har skrevet linje på linje på linje på linje med likepersonsrapporter. Likepersonsmidlene skal deles ut også i år, og avventer svar på akkurat hvordan utdelingen blir, men den skal være basert på aktivitet både tidligere år og i år. Så det er viktig å få synliggjort da, aktiviteten som er gjennomført, selv om det var et annerledes år. Nå ser jeg om jeg får lov å dele en del av skjermen. Skal vi se. Så dere kan få ta en kikk på hvordan det ser ut når dere skal rapportere. Og fylkeskontoret har noen måneder på seg til å samordne, så selv om det dras ned 15. februar og anses som levert, så kan man altså, hvis dere ikke rekker det til 15. februar, bare si fra til fylkesveileder og fylkeskontoret at dere ikke rekker det lokalt, at dere trenger mer tid, og jeg snakker med fylkesveilederne, og så ordner det seg. Ikke liksom få panikk, det er kjempebra. Alt som er på plass 15. februar blir lastet ned og levert. Hvis dere trenger mer tid, så si fra. Sånn her ser loggen ut. Og det du gjør er å opprette konto ved å trykke på denne opprett konto. Kanskje, Lotte, du kan dele linken, likepersonslogg.com/revmatiker. Dette her finnes det også en Facebook-gruppe for alle likepersoner, hvor vi prøver å gi hjelp og tilbakemelding om det. Fylkesveiledere er ellers de som kan mest om det. Når jeg har opprettet en bruker og trykker på login-knappen, så kommer denne siden opp med en gang, og jeg kan opprette en ny aktivitet. Velge i en meny her, så jeg trenger ikke skrive hva jeg har gjort en gang. Jeg bare velger det som er mest passende. Her er det jo veldig ofte det er ledet bassengtrening, ledet gågruppe. Si at jeg har hatt koronarelatert veiledning. Det har jeg hatt i en time. Kanskje ikke 10 timer da. Det var veldig optimistisk. En time. Jo, i dag har jeg hatt koronarelatert veiledning. Jeg har hjulpet nabo med leddgikt. Og snakke med legen, for eksempel. Du skriver rett og slett inn hva du har gjort, og skriver deltakere her. Det var 2 deltakere. Lagre. Dato. Lagre.
Og når du har gjort det, det praktiske med det her i forhold til tidligere løsninger, at du kan bare kopiere. Trykk på kopiknappen, så kan du bare kopiere en aktivitet. For de fleste likepersonene har jo samme type aktivitet mange ganger. Så kanskje du har bassengtrening, og har det en gang i uken, eller kanskje til og med to eller tre ganger i uken, da kan du bare kopiere den opp. Så prøv å få inn og synliggjøre og innrapportere så mye som mulig av aktiviteten som ble gjennomført i fjor, også hvis det var digital, e-post, telefonveiledning. Dette vil vi synliggjøre overfor myndighetene, og vise alt som likepersonene i Norsk Grammatikkforbund har gjennomført av å hjelpe andre, rett og slett. Hva er det vi gjør for saken? Og hjelper andre også i koronatiden. Nå kommer det pip, pip, mange meldinger her. Skal vi se. Da stopper jeg den screensharen. Det var likepersonsloggen. Og de som vil lære mer om den, det er webinaret i dag klokken 3, og det ligger en kortfilm på YouTube, som jeg skal dele link i chatten her når jeg setter på neste film. Nei, Lotte skal sette på neste film. Så der er det en veiledning som tar et kvarter å se, og da lærer du å bruke loggen. Kort fortalt, frist 15. februar. Dette klarer dere. Det er lettere enn du tror. Bare du logger inn, lager opprett aktiviteter, lagre og kopiere aktiviteter, så er det gjort på en halvtime. All rapporteringen for i fjor. Da skal jeg slutte å gjøre reklame for rapportering, og vi skal over til litt grann inspirasjon. Siste punktet på webinaret i dag er at vi skal snakke også litt mer om likepersonsarbeid, men hvordan kan man gjøre digitalt likepersonsarbeid? Det vil si, hvordan kan vi hjelpe folk som ikke er på nett? Nett har jo blitt så viktig i år. Vi får ikke lov å treffe folk. Vi sitter hjemme i hver vår stue, de aller fleste av oss, og må være kjempeforsiktige. Og spesielt våre eldre medlemmer må være kjempeforsiktige. Og det har jo ført til at folk blir ensomme, og det har ført til at folk blir isolert. Ja, vi er kanskje trygge for korona når vi sitter hjemme, men fy søren, det kan bli ganske kjedelig. Og spesielt for eldre som kanskje ikke er så digitale. Men vi har likepersoner, og noen av de har teknisk kompetanse. Så vi har intervjuet Inge Rune Wahlstrøm, som er lokallagsleder i Alvdal Reumatikerlag, og også sitter i fylkesstyret i Hedmark. Han har startet med en ny type likepersonsarbeid i Alvdal, som er kjempeinspirerende, hvor de holder digital opplæring og PC-kurs for medlemmene. Litt av et tilbud det er. Så vi har skrevet om det før, og nå har vi intervjuet Inge og bedt han dele litt grann hvordan de har organisert det, og gi litt råd til lokalforeninger for å se om det kanskje er noe andre også kan gjennomføre. Skal vi se om vi klarer å få opp Inge Rune Wahlstrøm på film. Så kan jeg dele litt linker i chatten imens. Må jeg gi deg en tillatelse nå, Lotte, eller får du lov å dele? Jeg får lov å dele, jeg skal bare finne den. Så bra, nemlig. Så PC-kurs, PC-opplæring, gjennomført av likepersoner i lokalforeninga, som da hjelper folk for eksempel å bruke Helse-Norge, eller å bruke Zoom eller andre digitale verktøy for å holde kontakt med venner og familie. Så vi tilpasser likepersonsarbeidet de tidene vi lever i. Skal vi se. Det var ikke så lett å få opp den i dag. Screen. Nå kommer bare den opp der. Ja, sånn. Hei, mitt navn er Inge Rune Wahlstrøm. Jeg er leder i Alvdal Reumatikerforening. Sitter også i styret i fylkeslaget Hedmark. Her i Alvdal så vil jeg si at vi er en veldig aktiv forening.
Vi har veldig mange aktiviteter, både ute og inne. Mest ute, men sånn som situasjonen har vært, så har vi jo redusert noe på det. Men i vår forening så er det mange som er interessert i å lære seg ting. Og derfor så fant vi på at vi skulle kjøre PC-kurs. Dette gjør vi også i samarbeid med alle frivillige sentral, hvor vi får leie gratis lokaler. Og de har jo da bygd opp dette digitalt, så det er veldig enkelt og god plass for oss å være der. Vi har vært en fast kjerne, for å si det sånn. Vi har også tatt med oss andre enn våre egne medlemmer. Og det synes jeg har vært veldig ålreit. Både folk som er medlemmer i LHL, og det kan være i Futurforening, det kan være andre som har lyst til å lære noe. Man kan spørre seg, hva er fordelene ved å organisere digital opplæring for medlemmer? Jeg vil si det slik at det er både ulemper og fordeler. Medlemsmassen til lag og foreninger har en høy gjennomsnittsalder. Hos oss er gjennomsnittsalderen på 64 år. Og det er ikke så veldig høyt. Det er liksom godt voksent, synes vi. Men det er også en kjensgjerning at kunnskapsnivå det er veldig forskjellig når det gjelder data. De fleste har i dag en mobiltelefon. Og med den så kan de noe. Noen har den gamle mobiltelefonen, så de ligger jo ganske langt bak når det gjelder digitalt, og er fornøyd med det. Men så er det jo sånn da, at utvikling og fremtiden ligger foran oss, og vi skal jo dit. Så tiden den går fremover. Og den gir oss ikke noe valg når det gjelder data. Dette må bare læres. Så neste generasjon har nok en mye større fordel enn den vi har i dag. Men skal vi følge med, så må vi lære. Med dagens medlemmer er det moro å se når det går opp lys for noen at dette er ikke så farlig. Mange synes at oi, det er farlig å inn på data. Det kan skje ting, man kan bli hacket og så videre og så videre. Men sånn er det ikke. Og det er moro å se at de tar til seg læring og klarer å mestre. Da blir de glad og føler at dette, det kan jeg beherske. Og da blir jeg glad. Andre fordeler med digital opplæring er at alt går så mye raskere. Og at man kommer da fortere til målet. Og da kan man gjøre mye selv ved å søke på nettet om din egen sykdom, om andre ting som også er interessant i forhold til NAV, skatt og så videre. Og det har vi vært veldig mye innom. Å lære folk, hvor skal du finne ting hen? På Helse-Norge for eksempel. I stedet for bare å sitte og legge kabal på PC-en, eller se bare på nettavisen. Så er det jo sånn at lokalforeningene er jo forskjellige. Noen er aktive, noen er mindre aktive. Noen har forskjellig alder. Og hva trenger da lokalforeninga å ha for å kunne gjøre dette her, gjennomføre digital opplæring? Og til det vil jeg si at alt kan kjøpes, leies eller lånes for å kunne gjennomføre digital opplæring. Men det som er viktig er at lokalforeninga har noen ildsjeler, og som kan se den enkelte og hva han eller hun ønsker og trenger av opplæring. Det å ha en aktiv lokalforening eller et aktivt styre er viktig for å gi den enkelte svar på sine spørsmål og utfordringer. Og da gjelder det om å lytte. Prøv å få den som skal lære seg opp inn til deg, og så lytte, hva er det som er problemet? Og så går ikke opplæringen fortere enn at det svakeste ledd er med. Det er viktig.
Alle skal føle seg sett. Alle skal føle at de lærer noe. Hvis man ikke har likepersoner med teknisk kunnskap, er det noen annen måte å tilby digital opplæring på? Da vil jeg si det slik at hvis lokalforeninger ikke innehar noen datakunnskap overhovedet, eller noen som kan lære bort noe i det hele tatt, så er jo den eneste veien å skaffe seg kunnskap gjennom andre som kan dette. Og det finnes. Men det kan koste penger å leie ekspertise. Da må ledelsen i foreningen trå til å skaffe seg dette. Både den som kan lære bort og skaffe seg penger, økonomi. Og her er det mye støtte å få gjennom for eksempel Funkis. Det å søke Funkis om penger og definere aktivitetene som kurs, så er det mulighet for å kunne få tak i penger og betale ekstern lærer, for eksempel. Så det er ikke det økonomiske det står på, men heller evnen og viljen. Så hvis du har vondt i disse to, så får du heller ikke til noe. Sånn er livet. Men så har vi også lært at vi er ikke de eneste foreningen vår. Det finnes flere foreninger. Og her i Alvdal så har vi lykkes med å samarbeide på tvers med andre foreninger. Lære av hverandre, ta med på råd, og det gjelder også fylket. At vi går opp og vi går ned. Slik at vi får den kunnskapen vi ønsker å få inn i vår forening og formidle det til våre medlemmer. For det vi får inn av både kompetanse og økonomi, det skal ut til våre medlemmer. Derfor så kjører vi masse aktiviteter. Det håper jeg også andre kan ta lærdom av. Takk. Og tusen takk til Inge Rune som delte informasjon om hva de har gjort i Alvdal. Som dere ser har vi delt Gry Jorunn og skrevet en sak om dette i R-magasinet som det ligger link til her i chatten. For dette er et kjempespennende tiltak som Inge da forteller hvordan man kan gjennomføre, også hvis man ikke har veldig teknisk kompetente tillitsvalgte og likepersoner i lokalforeningen. Et supertilbud, rett og slett. Så han har også sagt at han kan svare på spørsmål. Hvis dere vil prate med Inge Rune, så går det an å kontakte han direkte. Og ta gjerne og send inn tips og ideer til neste webinar, som vel blir 4. mars, blir ikke det, Lotte? Da håper vi at vi er på plass her, og hvis ikke så legger vi jo ut informasjon på nettsiden. Dere får følge med på aromatiker.no og på Facebook-siden vår, hvor vi prøver å holde alle oppdatert. Så nå svarer jeg på noen spørsmål som har kommet inn, men innholdet i dette webinaret er over. Så er det noen spørsmål som har kommet inn angående resten av dagen, som jeg fortsetter å svare på her nå. Dere som ikke har sendt inn spørsmål kan fortsette til dagen deres. Janne sier at hun har forsøkt å melde seg på dagens neste kurs om hjertekar, men linken fungerer ikke. Det er nok fordi du har brukt webinar-ninja-linken som vi trodde vi kunne kjøre på, men som ikke fungerer. Så vi har flyttet alle dagens webinarer over på Zoom i hytten og styrten, og vi sender deg, skal vi se. Vi skal gå over og sjekke alle linkene som ligger ute på hjemmesiden en gang til. Men jeg tror det skal fungere. Men det er kanskje noen som ikke er klikkbare. Jeg tester det nå. Er det presentasjon på hjertekar? Da får jeg meldt meg på. Så nå bare deler jeg den linken til alle dagens webinarer. Janne, prøv å gå inn her og klikke på den Zoom-linken. Da skal du få meldt deg på og få en link til webinaret som begynner 11.30. Og det er også Anne-Grete Sem som forteller om forskning på hjerte-karhelse og revmatisk sykdom. Og det leder opp til det neste webinaret som er om kampanjen vi skal ha om hjerte-karrisiko ved revmatisk sykdom. Som dere kanskje fikk med dere på forrige webinar torsdag, det er også forskning som viser at revmatikere med inflammatorisk leddsykdom har dobbelt så stor risiko for hjerte-karsykdom som mennesker som ikke har inflammatorisk leddsykdom.
Derfor må vi i Revmatikerforbundet spre informasjon om risikoene og hvordan å forebygge hjertekarsykdom hos revmatikere. Det får dere vite mer om i de neste webinarene i dag. Jeg logger av, og mitt neste webinar klokken 3. Da skal jeg snakke om likepersonsloggen. Alle likepersoner, alle som har aktiviteter, bør være med på det og lære seg å bruke likepersonsloggen. Vi ses! Takk for i dag! Takk for deltakelse, alle sammen!